Troen synger for oksekalvene. Alle sammen kommer. Å, de er kjempesøte. Du skulle ønske at du kunne synge, men du kan du ikke. Du får bare synge sånn. Du kan danse litt også hvis du vil det. Ja, da, da. Det eneste som ikke bryr seg om sangen er han svarte som står borti der. Han bryr seg ikke om sangen, ellers så kommer alle sammen her nå og lytter til Tormods musikk. En gang skal du få deg en klang, kling klang. Er det moro, Tormod? Moro å ha publikum, da. Ja. Jeg tror det er noen av de vil danse også, da. Ja. Nå kommer de hjemme nord bak skreven her, da. O solo mio, o crolla sia, o tiranna dia, o bolla di, crolla sa, poi sia lia, o spaghetti mia, sorrobari.